kamper med seg selv. Pokal er nå klar for å nedkjempe indre demoner og dårlig vær. Dagen da I uke 7 var jeg på jobb, og det kanon. Det der ikke kanon. Nei! Vi tar oss, så kommer vi. Helt ærlig, så tror jeg ikke jeg kommer til å ha sånn flaks dette her lenge, for det rimelig grått. Men det regner ikke. Men jeg tror ikke vi trenger å banke I bordet en gang. Open, clean, and seemingly secure. Lowest crime rate in this half of North Austin. What was that? I knocked on wood so that the evil spirits of irony don't punish my boasting with pain and misfortune. Ja, det har begynt litt. Ja, det regner bare litt. Dessverre så måtte jeg ut av skauen, for det var så jævla vått der oppe, så det ble asfalt I dag. Men jeg har så flaks. Jeg har gått I 45 minutter, og det fortsatt bare litt dypp. Det godt humør, ja, sånt. Nå. Hvis man forventer det verste, da blir det alltid bedre. Hvis du forventer noe bra, da kan jeg nesten garantere at du kommer til å bli skuffet. Det ikke bare sånn da. Så, sign out for today! Hei! Ny fin dag. Målet I dag ikke et brandtårn, men et kjøpsenter for å kjøpe et paraply. Det cirka 3 kilometer en vei, så jeg tenker at Da feirer vi på de 3 kilometer, så skal vi vel føle litt av den nedbøren som vi har I Drøbakke I dag. Hjernen har gått opp der, men det så bløtt, vet du. Det så bløtt. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg ikke tenkte på dette med paraply før. Det må være alderen. Det liksom ikke så veldig mye som skjer inni hodet når det du egentlig mest av alt bare kjemper med å være positiv. Det er ikke normalt å gå 6 kilometer I regnvær frivillig. Det blir ikke besagt så mye da, men jeg skal love deg at denne lista over alle motivasjonsfaktorene mine, den går på repeat opp I hodet. Så smil og vær glad, sier jeg bare. Da tenker du sikkert at, ja, men hallo, du har jo bil, du kunne bare kjørt opp da, vet du, til dette kjøpsenteret, kjøpt en paraply, kjørt hjem igjen, og så gått tur. Ja, det mer enn jeg tenkte på. Men nå jeg ferdig å gå da. Ses I morgen. Ja. I dag blir det ikke noe særlig gåing, vet du. Jeg har fått med en kink I nakken, så her blir jeg liggende. Satser på at ting blir bedre I morgen. Ja, det ikke alle dager som går like bra, selv om vi satser på at I dag blir litt bedre enn I går. I går klarte jeg å pådra med en kink I nakken, så jeg klarer ikke å snu meg så mye, og det var litt vanskelig. Og gjøre den jobben jeg skal gjøre. Og jeg må nok dessverre inn og få meg litt behandling. Og ja, jeg likte navnet. Klinikk for alle. Nå har vi ingen fordommer. Da har vi kommet oss ut fra klinikken. For alle. Vi har blitt knadd, og fysioen fant ut at det var en strekk. Men ja, nei, jeg har beveget meg da ut på Hurumlandet igjen. Men det deilig vær da, det sånn, ja, det 8-7-8 grader. Men det tåker jo ikke regnskyet, så jeg tror ikke det kommer til å regne faktisk.
Jeg glemte å ta med vann da, men... Jobbi! Jeg tror jeg har kommet opp på toppen, for det var derfra vi kom. Og da begynner det å gå ned igjen her. Av og til så er forberedelse viktig. Både for hvor man skal, og hvor langt det er, og hvor man ender opp og sånn. Et kart er veldig fint å ha. Og av og til kompass, hvis man ikke har internett. Og jeg har jo ingenting, selvfølgelig. Fra Tåkefjellet på Hurum. Så tenker jeg at vi snur og går tilbake. Så, og hvis jeg fortsetter sånn lenge nå, så blir jeg veldig svimmel. Så, ok. I dag og lørdag. Hurum igjen selvfølgelig, men vi er på klokkerstua siden. Jeg tenkte jeg skulle stoppe her fordi at her har det aldri vært. Og så så det fint ut. Det er litt sånn asiatisk preg her med brune vannet og planter og gress. Og, ja, så det er litt ok. Nei. Når vi går oppover i skauen her, som heter da Tofteskogen, så der den veien her sluttet, der var vi for et par uker siden, og da så det sånn ut. Det er ikke fint vær der heller i dag. Men vi har med oss paraply, det er lett regn. Jeg tror det skal bli en fin tur. En annen ting jeg skal sjekke, hvor lang tid bruker vi på å gå 10.000 skritt? Klokka er 12.25, og måneden står på 2060 skritt, så da er det bare å gå da. Sånn nøkkenkjern dette her, vet du. Hadde vært litt lavere tåke nå, så jeg var litt høyere oppe, så kunne dette blitt et skikkelig Theodor Kittelsen-bilde, faktisk. Kanskje er det sånn at noen av dere tenker at det er ikke fryktelig ensomt å gå rundt der i skauen alene. Men det er jo ikke det. Jeg har jo dere. Og det er fint. Men det er jo en annen grunn til at man går alene. Det er fordi at sjansen for at du opplever noe som kan være fantastisk er mye større hvis du går alene. For... Du kan gå og lytte og høre hva som skjer rundt deg. Hvis du har med deg noen, så vil man ofte gå og prate, og man mister egentlig hele turen. Men man kan ta den turen som en helt annen type opplevelse. Det er to vidt forskjellige ting, og jeg liker begge. Hvordan har noen prate med og dele turen med? Og så er det digg å gå alene og få en helt annen inntrykk. Da er jeg... Da er klokka 13:50, og vi har gått 10.000 skritt. Og da er det vel sånn at hadde vi gått 10 minutter til, da, så hadde vi gått akkurat 2 timer. Så jeg tenker at vi sier 2 timer per 10.000 skritt i mitt tempo. Da er vi også ferdig med turen for i dag. Hvis man har en dårlig dag, kom det ut i skauen. Da ordner det seg, vet du. Så ja, som dere ser, så er det veldig mørkt nå. Jeg har kjøpt meg hodelykt, for denne uka her, den blir mørk. Vi går fortsatt. Selv om dere sannsynligvis ikke ser veldig mye nå, det gjør jo for dere ikke heller, men det er veldig koselig å gå sånn nå, ja. Som dere så ble ikke det filmet noen gåing i går, og det er fordi at jeg ikke hadde telefonen min tilgjengelig, og det er jo litt kjipt når det er
egentlig den som styrer alt jeg driver med. Så, men den har kommet til rette, og jeg I gang igjen. Da vi dessverre ut av skogen. Jeg skulle gjerne ha gått en gang tur til, tilbake også, men vi går hjem nå, og så redigerer vi dette her, slik at dere får se det. Så ha en flott uke, alle sammen, og så ses vi neste gang.